Hei, jeg heter Silje, og jeg er student her i Grimstad. Og i dag skal jeg vise dere rundt i byen. Vi befinner oss nå i gågata i Grimstad sentrum. Her finner vi masse kaféer, restauranter, butikker, og det er en veldig koselig sørlandsby. Nå er vi ut forbi Grimstad kulturhus. Her finner du kino, teater, utstillinger og konserter. Her er blant annet Norges eldste filmfestival, som er Kortfilmfestivalen. Nede her, langs gjestehavnen i Grimstad, så finner vi både restauranter, vi finner utesteder, vi finner fiskeutsalg, hvor vi får ferske fisk og krabbe og reker rett fra sjøen her i Grimstad. Her nede med Grimstad sentrum så finner vi også biblioteket. Der har de bokkafé, du kan sitte og studere, og du kan låne masse forskjellige bøker. Her i Grimstad så har vi mange utsiktspunkter over byen. Og her med kirka er et av de hvor vi har veldig fin utsikt over både byen og sjøen. Nå er vi oppe på Levermyr, hvor vi finner fotballbanen, eller fotballstadion, hvor blant annet Jerv spiller fotballkamper. Der er flere fotballbaner bort forbi som du kan bruke, og der er treningsstadion her. Litt utenfor Grimstad sentrum så finner du Dømmesmoen. Det er fantastiske naturomgivelser. Så hvis du for eksempel vil gå tur, trene eller ha hund, så er det hundepark også her. Og dette er et fantastisk avbrekk fra studiehverdagen. Nå er vi på Gros, ca. 10 minutter gåtur fra campus. Her er det masse gøy som skjer. Der er volleyballbane, der er fotballbane, der er kafé, der er utlån av kajak og surfbrett. Og hvis du låner kajak, så er det ganske mange øyer du kan padle ut til og drive med øyhopping. Veldig fint å gjøre her på sørlandskysten. Ellers er det også masse fester og arrangementer som skjer her på Gros. Om sommeren er det blant annet Skralfestivalen, som er en stor festival her på stranda. Nå har jeg vist dere hvordan det er her i Grimstad, og jeg håper dere har fått et innblikk i hvordan det er å bo her. Og jeg ønsker dere lykke til med studiene videre. Men det er én ting til jeg har lyst til å vise dere, og det er den beste plassen å ta backflip.